God kvöld! Jeg er ferdig, og i kvöld er greia sindi meira fra om hessa mappene som jeg er framme i samband vi går om morgen følger, sendi ikkina som vær fyrr i vikne. Jeg finnst nok sengar spurningar om det, og jeg skal ferdig røyna er greia sindi betur fra her. Stort at lenga, så røyna vi i hessum ambonu, lukkig som alle kurar som er etter ambo fra støyra kalorina, så tjer jeg kalorina om til kroner. Det kan være til lattar jeg fyrir haldas til, og fyrir øyla nek folk at jeg høyra år kalorier, så fyrir det simpelthen halt og svart. Så jeg skal røyna gjerra det om til kroner, fyrir jeg skal lattar jeg fyrir haldas til. Det er ikke så nek som klarer at hepa seg og halda vektene, dessverre. Men det er rent at just iverhetsfolk folk som klarer det, at hepa seg og halda vektene, og det viser såleis at det er i alle fall tve ting som ganger akter og akter. Det ene at de folkene som klarer å tape seg og holde vekkene, de klarer ett å brøyde løvstøyl, det vil si at den løvstøyl de høtte som førte fram til støvnene som de gjør i, altså at de via og nekv, de klarer å brøyde den løvstøyl. Nummer tve, det har vært innlitt i kalorier. Hvordan ikke kalorier er det i imenskolen med det, og ratten og sånt som vi nå er for etter. Det er viss som teipet i tingene ganger etter, at det må man ha større på hvis man virkelig skal føre all inn og i snedet og skulle tape seg. Til nå, først og fremst finner jeg tilkere at det er daily energy expense. Det vil si at det er daglig forbruket av orske. Hvordan ikke var kalorier for å brenne ditt bein der. For jeg har lagt om det, så er det at tikkene fører inn og søtter helt neft hva tid bruker bein der. Kunne fører en linje som er som samme oppslag. Og så her kunne du velge kjen, alder, hvordan ikke rød det kunne vende og så gjøre, og så får du det til. Ta det her var til tale. Og bare som for dømme, så sier jeg at det, vi tar dømme og sier 3000 kalorier. Det er det som tid har å gjøre godt ved en del. Det vil si at få det mer enn 3000, tager det på, under 3000, så tager det ikke. 3000 gjør det om til kroner, og vi sier at vi kører seg 3000 kroner og gjennom opp. Akkurat som vi du vil løpe noen, så er det ikke særlig smart, er det ferdig ut morgenstund, vi gjennom mappe, og ikke av andre sier hva man er roi, ikke vite hva man kjøper, for hva man prøys, og komme hjem om kvalitet, og ikke ha annet fyrir hva man har kjøpt og betalt, eller hva det er etter mappene. På samme måte er det vi hesa mappene som vi snakker om nå. De må ha styr og på kalorierne. De må vite hva det er de få og betale for. Bare for å ta døme, hvis de trodde som kroner, som det nå heter, ikke kalorier, kroner. De det er da, amork mat, de havregrøn, mjölk, sine sukkerdiver, en banan, en god og stående amork mat, om lai 500 kalorier, som nu eitir så 500 kroner. Det vil si at de må trekja 500, av de 30 kroner, til de har 2500 kroner. Etter, til de eier, er liva fyr. Så kan man si at, jeg kan tomme bare sende meir matten i sammen. Vær skal vel, til funnes orden, ta kan man godt. Fer ut og gengatur, fer ut og renn, gjer okra rørte. Til penger inni matten. En tomfengeregel man hever her, til det at tenk om jeg stømmer, jeg vil 100 kilo, jeg gikk 25 kilometer, 5 kilometer til 5, falt til 100 vekk nødvendig der, 500. 500 kalorier, hei, jeg finner ikke eik og møttene som er, vi er gikk 5 kilometer. Og til faktisk lager mye om jeg renner der, til hvis jeg renner, så er jeg nok fyrre livet, til å si at jeg samler kalorier til alle som jeg får renne, er faktisk det samme. Et annet dømme, det er lett å si at støvende så løst til leierøver, og tid ikke at her var en stor, lekkere, gallen måtte, og til vite at de kom etter ordentlig. Leierøver kanskje typisk svever seg langere, tid halve morgenmøten ut til klokken ble kanskje holdt en 11-11 også året, etter en god måltøy, mett og velsett, og løper faktisk døveren om. Det vil si til ferd for boi, det vil si at de spærer peningen som tid annars skulle kjøpt enn døra fyr. Vil jeg at de har oppa til mer matna, ja, men så får du gange en tur. En tur, 500 kalorier, 500 kalorier som til, nei, 500 kroner, og så 500 kroner som annars er det brukt til at
kjøpt døren, for nå hadde plutselig 1000 kroner eka. 1000 kroner. Ikke bare bare. Som og som er om, de må ikke fære sång om kvalitet, og vi gjennom tommer mappen. De må ha sinter etter mappen. Hette her gjør ikke hvilket plass til jeg sinter akkurat om. Men de må starte her i hoen om kostrøyen. Altså, de skal starte her i det, til vitaminer og mineraler, chattner og fibrer og sånt. Så la vi slippe ødlene opp og bruke alle pengene på Burger King, selv om de sørger at de er plass til det. Og i sånne her maten er at store kalorien til seg. Jeg kan gjøre dømme jeg, til det at om de klarer å ha 100 kroner etter mappene, da de kommer frem på kvalitet, kvendt er i vikene, det vil si at de sperrer 100 kroner i måneden, 100 kroner tøsdag, 100 kroner i vikene, så har de tapt 100 gram av fettet til vikene ferdig. Klarer de å spille så mye sammen at de har 1000 kroner etter mappene til dagen i ferien, så vil de etter en vike ha tapt et halvt kilo av fett. Så som du sier, så er det gjørlig. Det er hardt arbeid, det er ikke lagt. Men heng i til å lese gjøre. Gå etter.